Han så ugla i mosen da han som første mann på jobb fant hoveddøra åpen. Og da fikk jeg litt mistanke da, for det... Hun skal nå egentlig være låst og reise først på jobb. Jeg er klokka 7. Driftslederen i Statsbygg på campus i Volda er blant dem som har opplevd innbrudd. Ja. Hadde de klart å komme seg imellom? De har ikke klart å brøte opp låsen da, og ødelagte den. Og benda denne her tjukke saken her, sånn at en person har kommet imellom her da. Brøter det seg inn denne døra her? Men når de først kom seg inn i garasjen her, så faen var de diverse verktøy her og greier. Så de brøt opp og ødelagde hele denne her systemet her da. Så det vi laget til igjen med stålplate og litt sånn gass da. Så gikk de opp der. I landet som helhet anmeldes det stadig færre lovbrudd. Søre Sunnmøre uten Volda følger den nasjonale trenden med færre anmeldelser. Dermed er Volda nå den eneste kommunen på Søre med flere anmeldelser enn før. Det anmeldes fremdeles mer kriminalitet i Norge som helhet enn i Volda, og det er mye på grunn av høye tall i de store byene. All nærsynet har snakket med tror det dreier seg om et fåtall ustabile personer. Noen av dem har rusproblemer og psykiske plager, sier lensmannen. Vi har hatt dømme på at uvedkommende tatt seg inn på kontoret og i rom som høgskolen disponerer, og tatt til dømmes nøkler og PC og andre gjenstander av verdi. Volda er et narkotikamiljø, og vi har avdekt en del lovbrudd i 2016 og 2015, og også nå i 2017. En del av gjengangerne fra 2015 og 2016 er for tida i fengsel. Hagen forteller at politiet sender flere patruljer til Volda enn til Ørsta. Det virker som at det er noe større problem i Volda akkurat nå enn tidligere. Det kommer av at det kan være mennesker der som er der midlertidig, og der er også en del som bor der mer fast, som har vansker med rusmiddelmisbruk. Nå har Statsbygg tatt grep for å forhindre at noe lignende skal skje igjen. Så vi monterte alarm. Denne her blir låst bare med tastetrykk hver eneste dag. Hver gang vi går ifra kontoret og bygget her, så blir det låst. Kommer jeg inn her, og alarmen er blitt utløst, så har jeg kamera. Så teker bildet i vilden sky. Så går rett til alarmsentralen til Securitas. Og vi får alarm og... Og rett til vaktvinden? Ja, da sender jeg inn deg først. Lensmann Guttorm Hagen sier at folk kan føle seg trygg i Volda. Samtidig ber han folk låse hus, garasje og bil.